En god såpe er en såpe som inneholder hjerte, varme, humor og dramatikk. Siv Søster handler om veldig mye. Konflikter, både her og der. Intriger, ting og tang som skjer. Siv Søster, det handler om Norge, synes jeg. Innvandrerproblem. Hverdagsliv, holdt jeg på å si. Hvordan det er å leve. Rasisme. Alt mulig. Relasjonsdramatikk, kan man kalle det for. Homofili. Ja. Framfor alt så handler det om dagen i dag, synes jeg, som den tiden vi lever i. Jag jobbar ihop med Christian Wikander och Christian kan man säga har mer ansvar för regi och producentskap medan jag har manus och producentskap. Men vi möts i hela tiden i olika, på olika nivåer och framförallt möts vi i att göra historierna tillsammans. Det som vi kallar för storyline. Historierna är väldigt goda, syns jag. Det är väldigt fina karakter, historier, alltså på de olika karaktärerna. Jeg spiller en ung gutt som heter Kjell Magne Sivertsen, som er en litt tilbakestående gutt, som er da medlem av en av de fire familiene vi møter i Solbæk. Syv søstre er bygd opp rundt venninneforeningen, de syv søstre. Og det er om familiene til disse kvinnene og meg, da. For jeg er også med i syv søstre, som eneste mann. Jenter! Wow! Jeg spiller Billeba Birkeland, som er gift med Frode Birkeland, og har barna Gry og Atle. Billeba har vært tidligere Frøken Norge, 1974. Og driver Helseland, som er lokale helsestudie i Solbæk. Og Frode, hennes mann, har tidligere vært OL-medaljør i hoppsammenheng. Bjarte! Mm. Det lukter sprit allerede. Hvor har du vært den egentlig? Ja, selvfølgelig. Jeg har tenkt på deg hele natten. Skål for oss, Billeba. Nei, altså, jeg har jo, som jeg sa, spilt en del sånne drittsekk-roller. Men denne gangen så prøver jeg å nyansere det litt, og altså for så vidt ta ut de delene som er veldig usympatiske, hvor han går løs på folk fysisk og sier en del stygge ting, da. Han er ganske alkoholisert. Han mishandler kona si. Han driver en restaurant, så han ikke klarer å drive så godt, så han går kunk. Og det er en pakistanerfamilie som overtar den, og det er ikke så lett å svelle for en som ikke er så veldig begeistret for pakistanere. For lykke til da! Pakkiser! Hva skal dere servere for noe? Hund eller katt eller apehjerner kanskje, hæ? Dere blir ikke her lenge. Folk i Solbæk kan ikke få dra inntrengere. Dette er min restaurant, og det skal han fortsette å være. Kom igjen, Kjell Magne, vi går. Ok, da ber vi om stillhet i studio. Vi skal ha teknisk gjennomgang. Vi tar scenen fra start. Er vi klar? Er vi klar, Morten? Vær så god. Happy to see me. Kom deg ut herfra! You gotta let me in. Yeah. Gå, please. Kom deg ut herfra. Please! Sånn. Og så. Kommer du, gå din vei. Kom deg ut. Gå din vei, kom deg ut! I thought I'd find you... Nei, du må ikke syke meg før det. Ikke ditt annet. I thought I'd find you here. Gå, yeah, please! Slipp! De siste 10 årene har jeg bare jobbet med revy og komedie.
Altså, jeg jobbet i morobransjen, som vi pleier å si. Så dette er noe helt annet for meg. Jeg tror ikke jeg har smilt en gang i løpet av de tre første episodene. Altså, jeg kjenner meg ganske igjen i Espen, i mange av Espens måter å reagere på, måter å forholde seg til andre mennesker på. Men som sagt, akkurat det med denne sterke overbevisningen. Og det beste av alt, det er at jeg har blitt frelst. Jeg må bare konstatere at sånn er han. Og så må jeg prøve å hente inspirasjon til å fylle det da, ved aha-opplevelser jeg har hatt. Han er min sang og min glede, han er min Herre og Gud. Jesus, i dine hender jeg hviler til livets slutt. Jeg kan minnes en tid i mørket, uten mening levde jeg da. Men så hørte jeg frelserens stemme, som vil vise den vei jeg skal dra. For han er min sang og min glede. Vi leser veldig mye aviser, og der hittar man fullt av historier og karakterer som man kan låta sig inspireras av. Dra til helvete! Jag menar, ska man göra en serie som Tre Kronor eller Sju systrar som försöker spegla nutid, samtid, så måste man liksom följa med vad som händer och hur folk pratar och tänker kring olika ämnen. Rasism eller arbetslöshet eller vad det nu är för ämnen man tar upp i en sån här serie. Jag tror jag ska spöra var det kom från. Ja, vi kom från Oslo. Å, Gud, det burde jeg jo sett med en gang. Men nå bor vi i Solbæk, i Fjellveien. Jeg synes det er veldig positivt at vi setter søkelys på en del innvandrerproblem på den måten at vi lager det i en hverdagsproblemstilling og prøver å utarbeide det. Hvordan kan vi få det bort? Jeg heter Khalisha i Syv Søstre, og stort sett så går den ut på at vi har flyttet fra Oslo til et sted som heter Solbæk og prøver å innarbeide vårt opphold i det stedet. Jævla pakistanere! Jævla drittpakistanere! Det er så hverdagsrealism med dette her at det kan være litt sånn, ja, det kan kjennes litt sånn ille å stå og skrike jævla pakkis til pakistanere, som ikke er nordmenn, som er sminket, men som er det. Men de er veldig, hva skal jeg si, vi ler av det mye sammen etterpå og sånn, og det går greit. Kanskje du bare tar og reiser tilbake til bussen når du hører hjemme, for Knuten ikke tapper? Ikke bry deg om han. Han har sikkert ikke vært i Sverige engang. Det er ikke lett å være ungdom, og det er ikke lett å være innvandrer. Det er ikke lett å være nordmenn. I Syv Søstre så er jeg mor for to tenåringer, og opplever som dagligdags problem som folk fleste opplever i samfunnet. Det er 20, Lovik. Jag är personligen väldigt förtjust i serier där karaktärerna utvecklas som Lov och Rätt eller Chicago Hope och den typen av serier där karaktärerna genom det de går igenom i serien så förändras de. Det vill säga, är man polis och skjuter en annan människa så påverkar det en. Det tycker jag är intressant att se hur en sån karaktär utvecklas. Och det kan man då sätta i relation till Dynastiet eller Dallas, där karaktärerna är akkurat de samma hela tiden. Ska vi ta den här gången? Du säger, anklagar du mig? Jag ska be för dig, Björte. Jag ska be för dig. Jag ska be för dig.
Du kan ta den der guden din og stappe han opp en viss plass. Så kan dere ta det helvede begge to. Du kan koppe kaffe. Ja, han sterker han, altså. Jeg kan ikke si alt. Indre styrke, sier jeg jo. Ja, ja, ja. Og du prøver å stoppe han? Ja, ja. Nei, ikke gjør det. Klart, er lyden klar? Stoppa! Bare vent, det skal vi opp en gang. Matpakke under ryggen. Du kan si at noe av problemet med å bygge opp disse rollene våre er at vi vet jo ikke helt hvor de ender. Og det er litt pussy. Sånn har jeg aldri jobbet før. Det er et veldig morsomt aspekt i at man vet faktisk ikke hvordan det går. Man vet ikke helt heller, er jeg egentlig så snill? Eller? Jeg spiller jo da Silje, som er tobarnsmor. Tenåringsmor da, til Tonje Steinar, og ungdomsskolelærer. Og svigerdatter til Håkon og Nelly, da, hvor hun også bor i samme hus som dem. Så tykk og god som du har blitt. Der har vi god jenta. Der har vi god jenta. Så har hun en mann som er syk, som ligger på sykehus og har ligget her i 4 år, og som ligger i koma da. Så på en måte så er hun gift, og på en annen måte så er hun det ikke. I praksis er hun det jo så å si ikke da. Hun har jo vært alene i 4 år, faktisk. Sitter jeg bare og prater. Hva er det for? Kan Rikke komme fra rommet sitt? Nei, hun skal ikke sitte ned. Ja, men kan hun komme fra rommet sitt? Ja. Til bare. Det er det ikke. Ja, så lukker døren. Vær så god. Tonje! Kan ikke du ta telefonen? Hvorfor kan ikke du ta den? Bare så ta telefonen, for da ta telefonen! Hallo? Hallo! Jeg tar meg. Du, hvordan er du syk? Ja, han er best, ja. Hva er det? Tonje, hun er en pliktoppfyllende. Hun er veldig oppdragen jente, for så vidt. Og hun er rolig og snill. Det er veldig lett å forstå Tonje, det synes jeg. Så det er veldig enkelt å spille Tonje, for situasjonen blir så enkle. Og jeg har vært oppe i mange av disse situasjonene før. Kjør. Faen. Det her er det stort, Tonje. Skal du se, jeg kommer inn i klasserommet. Kan ikke få sette sånn som her, du. Tror du går på en sammen? Takk, Tonje. Takk. Nei. Vi må ha en til. Vi må ha en til. Skal du ha en til med å trekke sammen? Vi jobber jo med veldig mange folk her. Det er jo helt super at vi har veldig godt samarbeid. Alle imellom, alt fra teknikerne opp til skuespillere, produsenter og veldig variert aldersforskjeller og bakgrunn og hva de gjør her. Så det er utrolig mangfoldig og artig arbeid, altså. Alle ringer omkring deg, vi står og ser når du vil marsjere. Hukken ikke neies nå og så kring, danser for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Jeg synes det er sterkt at vi som et team har blitt flyttet sammen til Bergen fra mange forskjellige steder i landet. Og ikke har jobbet sammen i denne settingen før. Akkurat sånn, ikke sant? Og det fungerer som bare det. Det synes jeg er flott. Det tror jeg er kanskje spesielt fruktbart. At det er samarbeid mellom to land. Fordi begge har liksom samme nysgjerrigheten og samme iver og liksom...
det blir ikke så stillestående som det kunne ha blitt, liksom alle er fra et miljø i Norge, og nå er det liksom det er litt sånn spenning som tilfører det, tror jeg, noe. Jeg tycker vi har fått et utrolig bra bemøtende her i Norge, og jeg tror at det är en viss skillnad att jobba i Sverige och Norge, och det är för att det finns vissa kulturskillnader, men, och det finns vissa saker i samhället som är annorlunda, men det finns också otroligt mycket som är likt i Sverige och Norge. Och jag tycker det finns speciellt här i Bergen en väldigt entusiasm kring att göra det här jobbet här. Jag tror att det verkar som alla tycker att det är roligt att det sker just i Bergen. Och det är ett otroligt bra gäng vi har fått ihop här som jobbar med serien. Så går det? Ja, visst. Hallå, baby. It's all for you. Vi har stället i studio. Det som sker då, det är att jag prövar att komma med fri. Sånt? Och så ska vi bara... Så klipper jeg akkurat på bevegelsen, ja. Sånn, herfra opp. Silje er syk. Hun er syk og må ikke forstyrres. Jeg skal bare stanna en liten stund. Men herregud, man skjønner du ikke norsk? Jo, det er ikke det som er problemet, jobb. Vi kommer opp og prater med henne om en sak, det er viktig. Du er ikke velkommen! Ja, men ni holder henne fanget, jeg måtte få treffe henne! Silje! Takk, fint. Nå har vi skygger på Espen igjen. Det er en utrolig ære å få lov til å jobbe med personligheter som Espen Skjønberg og Mona Hofland. Og flere ganger så må jeg ta meg selv i at jeg føler meg nesten ekstremt ydmyk. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, fordi at dette er folk som har vært med så lenge og som har så mye erfaring. Så jeg må ta meg selv i at jeg står og ser på dem og sier bare, ja, fint. Fortsett. Syv søstre er en veldig intens, til tider ekstremt intens prosess. Men det er veldig, veldig lærerikt, fordi at det må gå fort. Jeg skjønner ikke hvordan du tenker. Det er en flotte film, og så gidder du ikke engang å høre på noe å si. Men det er ikke nødvendig. Jeg vet alt jeg trenger å vite. Jeg vet alt jeg trenger å vite. Pause. Ja, han er, ikke sant? Sånn som du har gjort. Ja, da. Jeg er 4 regissører. Og hver har sin bolk, eller blokk, som det kalles. Og det er 2 25-minutters episoder som tas opp per uke. Hva betyr lønnsom? Hvorfor spør du om det? Asbjørn sier at jeg ikke er lønnsom. At du ikke er lønnsom? Ja, men du vet jo hvor flink jeg synes du er. Vi er meget fornøyd med deg, alle sammen. Asbjørn sa at dere ikke var det. Så lenge Frydenlund og sønn eksisterer, så kommer du til å være her hos oss. Jeg jobber mye utifra en mavefølelse, tror jeg. Hvor jeg liksom prøver å finne et uttrykk som er han. Hvordan han reagerer i situasjoner og hvordan han tenker sine egne tanker. Hvor gammel er du? Jeg er 41 år gammel. Da er du mindre enn pappaen min, han er 42! Hva? Det er gjerne det første han spør om, da. Hvor gammel er du? Så ja, jeg er 42. Åja. Åja. For da setter han det gjerne i forhold til seg selv, og ja, da er du liksom... Og sin far, kanskje. Åja, da er du litt mindre enn pappaen min, da, eller... At han, det er bare hans måte å plassere folk på, liksom. Det er ikke noen sånne slagord han har, at han går til alle og spør om hvor gamle de er. Men hvis han lurer på hvem de er... Da blir hun... Ja, ok. Så sier jeg replikken din. Du sier replikken din hele greia, så hun kan la seg lede på det. Og så går dere to ut her. Er vi klare? Anders? We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Okay, da skal vi begynne når flyet er plassert. Plassert? Flyet er plassert. Vi tar den rundt her igjen.
Jeg har fått en historie om Silje fra forfatterne, og der har de fortalt ganske mye om hennes oppvekst og bakgrunn og ting som har skjedd med henne tidligere i livet, og det er en veldig fin hjelp. Vi jobber så at i prinsipp i alle fall så jobber vi så at med karakteren at vi försöker skapa oss en bild av varje karaktär och skriva en berättelse om varje karaktär. Man försöker beskriva vad den här personen har med sig in i, liksom, han har i ryggsäcken med sig in i handlingen när vi börjar. Vad är det som driver den här karaktären? Vad har han varit med om eller hon när hon var ung? Eller vad finns det för någonting som har präglat den här personen? Det är gutten din. Gå! Det er mange ting ved Annike som jeg synes ikke det er så veldig vanskelig å sette seg inn i. Altså en slags passivitet, den dårlige selvtilliten, denne skyldfølelsen. Det desperate valg, eller det å lukke seg, prøve å skyve alle følelser bort for å overleve. Hun er blitt en prostituert, har vært prostituert i 10 år. Og det har... Vel med en litt uheldig forutsetning fra barndommen, ting som har skjedd den der, og litt mangel på, veldig mangel på selvtillit, og litt mangel på det å kunne løse problemer i sitt voksne liv. Steinar, vi kan i hvert fall snakke sammen. De scenene som blir innspilt i skolekorridoren er ganske slitsomme. Fordi det er så lite plass der, og det er alltid masse folk som skal søre masse utstyr. Det er slitsomt. Jeg spiller Gry Birkeland, som er søsteren hans, og datteren til Bilba Birkeland og Frode Birkeland. Og jeg er gravid. Hvordan kunne det skje da? Hvordan tror du? Har du fortalt det til Steinar? Ikke han. La oss ha en konfliktfri kveld, ok? Hvordan går det med bror da, lille bror? Bror? Nei, jeg mener han, Roy, mener du? Roy, ja. Jeg liker veldig godt at det er litt tempo og gjerne litt stress og at ting puster deg litt i nakken, så jeg trives med det, og jeg synes et filmsett eller et tv-sett da, når man er så mange på settet som du sier, det synes jeg er veldig herlig. Jeg elsker å samarbeide. Det er en veldig god skole, liksom. Vi jobber jo med spiller vel innen 50 minutter eller noe sånt i uka, og har jo utrolig mange scener vi spiller da, gjennom denne produksjonen. Vi skal jo jobbe nå i 9 måneder eller noe sånt med dette her, frem til april, og jobber noen uker da, daglig liksom, og det er jo utrolig mye å ta tak i. Så jeg synes det er veldig spennende, men det er klart, det går jo fort liksom, det gjør det til tider, så noen ganger så skulle du ønske at du hadde hatt bedre tid. Den intensiteten som er i at vi skal hele tiden produsere, og fort, og fort, og fort, den har jo sin pris, men tross alt, for meg er dette helt nytt. Det er en fantastisk måte å lære på. Nei, altså jeg tror nok jeg vil tenke tilbake på denne perioden som en fin periode. Du opplever jo veldig mye forskjellig som skuespiller. Noen perioder vil du helst glemme, for det har vært vondt samarbeid og sånn. Men denne perioden har vært veldig bra, og hva det fører med seg, det har jeg ikke tenkt på. Nå har man jo ikke haft så mange følgetong i Norge, men... Precis som i Sverige så tror jag att det kommer för att stanna. Och NRK har sin som går nu och den här kommer. Det är bara att jag tror att man måste bli bättre för varje gång när man gör en sån här serie. Kvaliteten måste bli bättre och bättre varje följetong man gör. Thank you.
easily, Starling. You know who he is, don't you? I'll help you catch him, Clary. Det nærmer seg sesongavslutning for familiesagaen De syv søstre. Og spenningen stiger derfor mot slutten, for de nybakte foreldrene, Gry og Steinar, er sporløst forsvunnet med sin lille baby. Farim blir også mer og mer innviklet i Alis farlige narkohandel, og i tillegg planlegger Frode å fri til kjæresten sin, Roy. Og hvordan Roy reagerer på spørsmålet om partnerskap, ja, det er bare et av de mange svarene vi får i kveld. TV-serien Syv søstre presenteres av dagligvarekjeden Sparmat. Selv om det tar litt tid. Når Steinar omsider har fått arbeid og alt, så stikker han av. Han oppfører seg som en drittunge. Håkon. Han har et arbeid å passe. De kommer tilbake. Når de har brukt opp penger, ja. Det er ingen som har pliktfølelse i denne familien lenger. Hva er det som plager deg? Er det det at det er Walters første arbeidsdag? Venter du at jeg skal være overstadig begeistret? I går synes jeg du sa at du ville gi Walter en sjanse. Hadde jeg noe valg? Jeg ga deg et valg. Du stilte et ultimatum, det er noe helt annet. Walter er mitt barn. Når du jager ham bort, så jager du også meg bort. Jeg trodde du hadde forstått det. Jeg har lovet deg å gi ham en sjanse. Og det løftet skal jeg holde. Men du må gi meg litt tid. Ja, jeg skjønner det. Når du godtar Walter, så gir du meg den største gave jeg kunne fått. Han sier at han er for syk for å reise. Han spiller bare. Så fort han kan stå på beinet skal han ut. Jeg tror han har smittet meg. Føles ut som jeg har feber. Hva? Men du skulle jo hoppe i dag. Han spiller bare. Hold kjeft da. Har du nerver, eller? Den kjente hopperen Farim Chikensha. Du er ikke varm. Det står om deg og Frode i avisen i dag. Hva står det? Slik at hoppforbundet måtte gripe inn mot homse- og pakistanerhetsen i Solbæk hoppklubb. Og i dag er det derfor første gang Farim Shah deltar i en større konkurranse. Vår forventninger er høye til den unge Shah. Spar meg, ja. Du vet et hva slags forventning folk har. Alle tror at du skulle vinne. Ja, det er akkurat det. Hva skjer hvis jeg ikke gjør det? Da blir det brent på bollet. Der slipper du disse premierenervene neste gang. Skål! Akkurat passer. Men gutten min. Gå til mamma din. Endelig er vi en ordentlig familie. Du og Fredrik og jeg. Jeg hadde nesten glemt ordet. Ingenting. Det lukter så godt bare. Tenk hvis jeg blir syk da. Hva mener du? Da må vi gå til legen, og de vil ha personnummer, altså. Tenk hvis de tar han fra oss.
ikke bruke tida på unødig bekymring. Jeg tror kanskje tida heller er innenfor litt barneoppdragelse. Hva faen tror du du er? Ja, så det er frisk nå. Kan du slippe meg? Jeg tåler ikke folk som prøver å lure meg. Lure deg? Hold kjeft, jeg vil ha pengene mine. Hvis ikke, så går det til familien din. Du tror ikke familien min. Ali! Vær så snill. Agar, de lover meg ikke sinne. Polis rabda kan ikke gå så ski. Du skal bli lenge. Agar, isne to koi esa gher kanuni kaam ni kia. Cha. Isne mere paise churaye hain. Mere paise. Aur jab tak mere paise mujhe wapas nahi na milte, main yahan se nahi jaunga. Acha, meherbani karke ye gun ek taraf rakho. Nahi, pehle ye batao ki mere paise kahan hain. Tumhe tumhare paise mil jayenge, lekin tumhe yahan se jana hoga. Theek hai. Parim, bata do. På toalettet. Hvor? Det er utedassen med Kaja. Men det er jo stengt. Det er nettopp til det her. Hvis du lyver nå... Hei, vent! Karo, stopp han! Isse jane do. Isne ski jab mukable med hissa lena. Men jeg betata om hvor jaga kan. Chalo, dikhau mujhe. Hei, der er du jo. Nå kom du i grevens tid. Eggene er ferdige. Er det 17. mai, eller? Nei, ikke langt fra, da. Det har sett deg, da. Har Gry og Madonna kommet tilbake? Nei. Åja, jeg vet det er den store hoppdagen i dag. Ja, faktisk er det noe som er bedre enn det. Kom igjen, og fortell. Ja, du vet jo det at Billeba har sagt ja til skilsmisse. Ja, det vet jeg. Ja. Nå har jeg bestemt meg. Jeg vil gifte meg med deg. Det er deg jeg vil leve resten av livet sammen med. Hva er det med deg? Nå har du mistet lysten nå, da, eller? Det er en veldig så dårlig tid du plutselig fikk. Ja, men... Jeg kan snakke om dette her siden jeg må på jobb nå. Men Roy, da, jeg har jo laget til å... Du! Roy! Her har du vondt. Det er normalt å ha så vondt hele veien. Det er ikke noe som er normalt når du er gravid, vet du. Du burde vært hos legen. Skal jeg hente farmor? Kan... Nei, bare bli her. Unnskyld for at jeg ville hjelpe til, da. Ja, det var ikke sånn, men det var bare at jeg ville ikke at du skal uroe farmor, skjønner du. Ja, men du vil jo trenge hjelp. I hvert fall nå når babyen kommer. Fanny, vær så snitt, kan ikke jeg få bare være i fria. Så grei. Og hva har du tenkt å gjøre? Du kan jo ikke jobbe. Hvor skal vi få penger fra? Barselpermisjon. Barselpenger, ok? Og så skal du ta deg av ungen helt alene. Jeg vil ikke snakke om det nå, har jeg sagt. Ja, men jeg vil vite det. Det angår faktisk meg også. Og hva med bror da? Skal ikke han få vite noen ting? Nei, du har tenkt at Kjetil skal være far i stedet for. Håkon kan være litt reservert av og til, men du må ikke ta deg nær av det. Håkon og jeg skal nok bli gode venner. Ja, men du må gi ham litt tid. Han har jo tatt et stort skritt alt, vet du, med å ta deg inn i firmaet. Må ikke være bekymret mot det. Nei, men jeg må be deg være litt forsiktig med ham, for det kan jo hende at han synes det er veldig hardt å se en annen ta Trygves plass. Jeg ville aldri tenke på å ta Trygves plass. Men nå må vi se å komme oss av gårde. Tenk at det er din første arbeidsdag på Frydenlund også. Takket være deg. Nei, takket være din dyktighet.
Og Håkons sa. Sa? Ja, men nå må vi gå. Ja. Vi må ikke la direktøren vente, vet du. Nei. Kom da, kom da, kom da. Ja, kom da. Kom da. Ja, ja, ja. Sette brød på benken, Jasmin. Flott, Kjell Magne. Takk skal du ha. Hello, Mr. Raymond. Hello, Kjell Magne. Kan ikke du komme hit litt? Jo. Slår jeg ned, da. Kjeder du deg, eller? Nei, nei, nei. Ikke når du er her. Ellen Beate kjeder seg heller ikke når jeg er her. Jeg er litt bekymret for Ellen. Ja. Ja, det er ikke jeg. Jeg er bare glad i henne. Hun er ikke som andre, vet du. Nei. Hun er mye bedre enn andre. Det er viktig at hun har snille mennesker rundt seg hele tiden. Mm. Hun skal få jobbe sammen med meg på Frydenlund og sønn. Oh. Hva skal hun gjøre for noe der, da? Hun skal... Hun kan for eksempel sitte på trøkken når jeg kjører. Ja, det vil være flott. Jeg skal spørre onkel Håkon, ja. Og etterpå skal jeg gjøre henne til ærbar kvinne. Ja, men da må du fri først. Ja, ikke sant? Ja. Mhm. Ja, visst. Her er Håkons kontor. Ok. Og der er arkivet. Det er ganske stort bit. Jeg skal nok få gitt Walter den informasjonen han trenger. God morgen, Håkon. Morgen, morgen. Ja, her er vi. Ja, jeg måtte jo vise ham bedriften. Det er jo første dagen hans. Han har vært her oftere enn du har vært i det siste. Jeg har da vært her noen ganger, jeg også. Men Håkon har kanskje vært her mest. Og hvis ja. Det blir tørst, så er det brusautomat der ute. Og så er det kaffe. Det holder, Nelly. Nå synes jeg du skal gå hjem slik at vi kan få jobbe til fred. Og så må han ha garderobeskap. Ja, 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 jeg skal vise ham alt. Men kan du nå la oss få komme i gang med arbeidet? Ja. Ja, det blir nok en del å sette seg inn i, men jeg tenkte at vi skulle begynne med, skulle kunne få. At vi skal begynne med. Nå må du gå over til, du må huske at det er første dagen hans. Mot det. At vi skulle gå i gang med. Atle er neste. Får vi se på Atle da? Bekant og hopper nummer 5. Atle Bjerkeland. Ut der, ja! Kjempebra, Atlen! Hørte du at vi heier på deg? Hei, takk for meg! Her er det helt hest! Ja! Ja! Hvor rim har vi kjøpt dette? Nils Berg kan lete dette første omgang. Nei! Nei! Her, Tempenborg. Vi har... Disse sache haben wir schon diskutiert. Fragt om kostningene. Det nytter ikke. Han gir seg aldri. Was? Nein, nein. Das können wir nicht akzeptieren. Skal jeg ta over? Einen Moment, bitte. Einen Moment, Tettenboll. Sie können mit mein Assistent sprechen. Guten Tag, Herr Tettenboll. Walter Kluge am Apparat. Ja,
Moment. Prøv å få ham til å begripe dette da. Hallo? Tettenborn, ich habe mit meinem eventuellen Partner aus den Niederlanden gesprochen. Ja. Wer und Schuld, ja. Hören Sie, mein Herr. Danke für das. Werber und Schulz, ja. Sollen wir das 12% sagen? Aber Zettenbohr, hören Sie. Ja? Gut. Nur für Remsentur. Sier du, har han sjans, eller? Ja, hvordan virket han da? Virket veldig nervøs. Ja. Hoppa nummer 17, fagens kjør, på andre fatt etter første omgang. Ja, du er i ledelsen. Men nå er det Nils Bergstur som leder etter første omgang. Vi får se på om det er Berg da. Hva han kan få til. Du har vunnet! Yes! Så det gikk han med på? Ja, visst. Jeg sa at Frydenlund og Sønn kunne skaffe billigere leveranse fra Niederland. Hvis Tettenborn ikke ville akseptere våre. Det er helt utrolig. Jeg har aldri kommet noen vei med Tettenborn. Han har vært meg en evig hodepine. Nei, ja. Han ble da medgjørlig etter hvert. Han skjønte at jeg mente alvor. Ja, men Tettenborn. Jeg må si du imponerer meg. Men Håkon, det er da ingenting. Jeg liker å forhandle. Det skjerper appetitten. Vær så god. Det er hos et spesielt smørbrød. Tusen takk, Jasmin. Håper det smaker. Det ser deilig ut. Hvor er du sitter? Jeg savner deg, Annike. Det ble jo litt dumt mellom oss i Stavanger, men det er jo alltid litt tid å bli kjent, ikke sant? La meg bare i fred. Det er jo sint på meg. Jeg har gjort noe galt. Det vet du godt. Visste ikke du hadde småbarn i huset? Jeg har handlet for en venninne av meg. Jeg er så snill, Jan. Kom, jeg skal ta den. La meg være fred! Mitt inntrykk av Frydenlund og Sønn? Ja, det du har sett hittil. Kjære, det virker jo bunnsolid. Ja, du har nok rett i det, men resultatene er blitt dårligere de senere årene. Det er kanskje en del ting som kunne vært gjort på, hva skal jeg si, på en mer effektiv måte. Som hva da, mener du? Ordrebehandlingen, for eksempel. Ja. Det trengs nok en gjennomgang der, men jeg har bare ikke hatt krefter til det. Og dessuten, avtalen. Det er utrolig mange penger å hente på å reforhandle kontraktene. Det er mitt spesialfelt. Altså, forhandlinger, altså. Ja, jeg burde nok ha brukt mer tid på det området. Men det har vært så mye.
Ikke ta det som noe kritikk, Håkon. Det er jo det jeg er ute efter. Sannheten er jo at firmaet flyter på tidligere overskudd. Dette skal vi nok klare, Håkon. Vi får komme oss tilbake på kontoret. Utfordringene står i kø. Jeg tror jeg skal slenge meg ned på litt. Gå i forveien, du, Walter. Åh, gud, så nydelig det var. Samt med denne. Vi lå en av Steiners hjemmebakte baguetter. Hvis det var et hint om at jeg skal stå opp hver morgen og bakke baguetter til deg, Madonna, så kan du bare glemme det. Nei, da kan jo jeg gjøre det. Kanskje jeg skal bake likevel. Vi får se. Hva er det? Kjør. Hva er det du vil da? Kjør. Kjør, kjør, kjør. Følger de etter oss? Jeg ser ingenting. Jeg vet ikke. Lille Stein, de kommer til å ta oss igjen. Nei, Kjell Magne, nei, men det var hyggelig. Ja, så er det du som er utover. Hva er det den karen har på hjertet da? Hei. Hei. Jeg så til deg på kontoret, det er noe viktig. Ja vel, ja, og hvem er så dette? Det er kjæresten min, Ellen Beate. Hun er 23 år. Onkel Håkon er 73 år. Hyggelig å hilse på deg, Ellen Beate. Men vil dere ikke komme inn litt? Nei takk, jeg må tilbake på jobben, vet du. Jeg lurte bare på om kan Ellen Beate få jobbe sammen med meg? På Frydenlund og Søn? Ja. Ja, jeg er veldig flink til å jobbe, altså. Ja, men det er bare det at vi har ikke behov for flere folk akkurat nå. Men jeg har lovt det. Vær så snill, onkel Håkon. Jeg er nødt til å holde styr på henne, skjønner du? Hvis ikke rømmer hun fra meg. Jeg vil ha sånn jobb som Kjell Magne har. Og det er derfor du vil jobbe hos oss. Jeg får jo ikke låne Kjell Magnes. Sier du det? Hun kan flytte paller. Ja. Ja, det måtte bli på en betingelse da. Hva da? At du tok ansvaret for å lære henne opp. Ja, det er klart. Og jeg vet mye. Ja, du gjør vel det. Men lønnen er det ikke noe å skryte av. Ellen Beate, er du sikker på at du vil dette? Ja, mest av alt i hele verden vel. Ja. Du får vel bli et unntak da. Du kan møte sammen med Kjell Magne i morgen tidlig. Tusen takk, onkel Håkon. Jeg må tilbake på jobben nå, jeg. Ja, selvfølgelig. Ha det godt. Ha det godt. Jeg vil ikke være noe unntak. Det er fint å være unntak. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Jeg tror det betyr at at man har mer av noe. Ja, som andre ikke har så mye av. Hei, Billy Bar, du må hilse på mesteren. Hei. Farin har vant helt suverent. Du satt ny bakrekord. Yes, gratulerer, Farin. Ja, og ikke bare det, Atle, han ble en god nummer to. Nei, men dere, da sponderer jeg drikke på alle sammen. Vær så god. Det var dobbelt seier, det vet du. Gud, så gøy. Ja, flotte gutter. Nei, gutta våre, vet du. Du, forresten, har du hørt noe om Gry og Steiner? Nei, ingenting. Ingenting? Har det hendt noe med Gry? Neida. Hva har dere funnet til? Nei. Farim, du skal være med inn på politistasjonen til avhør. Avhør? Hva er det for tøys dette her, Kjetil?
Du, gutten er nettopp bunnet et viktig renn. Ja, det er mye det, men nå skal han inn til avhør. Men jeg har ikke gjort noe, jo. Hva har jeg? Men da har du heller ingenting å frykte. Ja, men... Og du kan få med deg fortsettelsen på dramatikken i Solbekk rett etter 21-nyhetene og været. TV-serien Sju søstre presenteres av dagligvarekjeden Sparemat. Resultatet som teller. En helt ny tannkrem uten skadelig slipeffekt. Nå kan du trygt få hvite tenner. Solidox, hvite tenner uten å skade. Å belønne seg selv. Dette er Braun Oral-B Plakkontroll Ultra. Forskjellen ligger i børstehodet. Det kompakte børstehodet fjerner mer plakken enn vanlig tannbørste. Det er klinisk bevist. Anbefalt flere norske tannleger enn noen annen elektrisk tannbørste. Braun Oral-B Plakkontroll Ultra. Ingen annen tannbørste kommer i nærheten.